Da, mine venner, det vil si du som hører på, og dere som her, og gir faktisk råd, Tarjei, Selda og Mikkel, da skal vi til et problem som signert unge Ingefær, parentes mann 29. Da jeg var 3 år, står det her, dro faren min fra mamma og meg fordi han fikk et rusproblem. Jeg møtte ham noen ganger i barndommen, men kunne aldri stole på om han møtte opp eller om han var rusa. Nå jeg blitt 29 år, og nylig bestemte jeg meg for å ta opp kontakten med han. Møtet var hyggelig, men jeg fikk aldri den far-sønn-følelsen jeg egentlig søker etter. Han var veldig interessert i å treffe meg mer, men jeg kjempeforvirret. Kjære lørdagsråd, hva gjør jeg nå? Så trist. Det litt trist. Det skikkelig rørt. Han har jo så lyst på et forhold med faren sin, men så har han jo blitt sopp. Ofte mye skuffet opp gjennom årene, og det sitter så sjukt mye. Folk må være snille med barna sine. Mm. Og jeg skjønner at det ikke alltid funker hvis man har et rusproblem og sånt, men nå han 29 år, og han kan få en far som følelse og et forhold, godt forhold til han, men da må han komme, og veldig brutalt sier, han må komme over den skuffelsen, hvis det går. Uansett hvilket valg unge Ingefær gjør, så skal det bare være hans valg, ja. Mm. Synes jeg viktig. Ja, det fint. Men han får kjenne på det, er det ikke en far-sønn-følelse, så kan det jo kanskje et annet type forhold, og kanskje det kan være fint. Det trenger jo ikke være noe mer enn en kaffe i ny og ned, for å liksom bare, jeg ønsker unge Ingefær lykke til, jeg. Absolutt. Ja. Fortjener han. Lørdagsrådet. P3. Bra. Ja, den som skal få koppen fra meg i hvert fall. Er det unge Ingeborg? Ja. Tenk å savne noe så utrolig mye som han aldri, han kommer aldri til å få det han søker etter. Nei. Det for sent. Det mangler oppveksten. Det ja, det akkurat det skulle kommet da han var liten. Mm. At det kan være. Det var mitt spørsmål. Ja, mamma og far selv? Nei, det meg. Hæ? Det var det mitt der? Spørsmål, ja. Ja. Nei, det faktisk et spørsmål som jeg driver til meg selv. Nei, nå blir Selda kjempelei seg. Her, stilte du dette spørsmålet? Er dette ditt spørsmål? Ja. Ja. Åja. Nei, Selda. Nei, Selda. Åh. Ja. Hva er det sånn? Ja. Ja. Nei, jeg litt sånn, akkurat nå så driver jeg og liksom prøver å finne ut av det med faren min. Mm. Så jeg litt sånn, herregud, det kan ikke. Men hvordan er han nå? Nei, han er liksom, han er oppegående nå da. Men føler du et sterkt behov for å liksom, ok, det er pappa? Eller bare tenker du, nei, det er faren min, og det må bli noe? Jeg merker når du sier det, liksom, ha noen å drikke en kopp kaffe med i ny og ned, bare for å ha noe, liksom. Det tenker jeg, det høres ut for meg som en veldig bra situasjon da. At jeg har et avklart forhold til han, liksom. Men så tenker jeg altså kanskje egentlig at han gjorde det som var best for deg da, og det var å stikke. Mm. For noen vokser jo opp med rusa foreldre, tilstedeværende rusa foreldre. Ja. Og da tenker jeg faktisk at da det bedre at de vekk. Mm.